Hallo, mitt navn er Fredrik E. Nordvin, og hjertelig velkommen til Mikkedal. Det er superhyggelig å ha deg her, for påskeferien det nærmer seg nå med stormskritt. Altså, jeg sitter ikke her med det gliset her for uten grunn. For det kommer til å komme ut en superspennende påskeserie på Toast TV sin YouTube-kanal. En ny episode hver eneste dag, kommer til å inkludere meg, Evrine Karlsen, Amal Olsen og selvfølgelig Møvlox. Det kommer også til å foregå en konkurranse hvor du finner utrolig masse fete premier, blant annet AirPods. Og for å delta så må du følge med på alle episoderne for å da finne ut løsningsordet. Så den påskeferien her kommer til å bli konge, så det er bare å spenne seg fast. Husk å følge Toast TV på Instagram og YouTube selvfølgelig. Link finner du nede i beskrivelsen, så får du ha en riktig fin påske, så snakkes vi. For snart i 2 år så har jeg hatt den samme keybindsa hele tiden. Jeg hadde Z, X og C. Og det her har vært egentlig ganske korka og brukt. For at det er på en måte kappa hvor du går, så har du liksom under der, så det blir litt sånn Det blir jævlig vanskelig. Og så merket jeg det her i forrige uke, at det ble utrolig ekkelt for meg å gjøre det når det kom en skikkelig intensiv byggefight, når jeg prøvde solo vs. god kun for moroskyld. Altså, jeg måtte virkelig prøve det. Så i dag så har jeg byttet, eller byttet i går kveld, men i dag så skal jeg ta og teste det ut og vise dere mine nye keybinds. Så før vi kjører på med gameplay så ønsker jeg å informere om at jeg har sett ufattelig stor pris på om dere bruker North Window som supporter creator code. Jeg får masse snaps fra dere som bruker det, og det er jeg evig takknemlig for. De er faktisk så ufattelig komfortabel å bruke. Hvis du tar og drar til Retail Row, er jeg ikke så veldig, hva skal jeg si, komfortabel med å bruke de nye keybindsene. Rett og slett for at nå har jeg brukt de samme keybindsene og tryhardet med dem i 2 år. Så det er liksom å få helt nye, sagt helt på scratch igjen. Det er faktisk en megastor utfordring. Men det er kjempeartig, altså aimen i alle fall. I dag så er den der, og den er for så vidt oppegående. Nei, og så bruker jeg en rift når jeg smaker til å ta den. No, God, please, no! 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 Kan vi se hvor er han landet igjen, hvor er han i land? Han bailer. Den er greit for min del, den er helt greit for min del. Jeg vil bare finne skjoldet egentlig, ja. Litt synd at vi ikke fikk til å ta den der, det var faktisk veldig trist også. Det skyter, men jeg tør liksom ikke å gå full Rambo-modus, ass. Uten skjold. Så lenge det står null der, på skjoldene, så tør ikke jeg å gå full Rambo-modus, ass. Jeg gjør ikke det. Der da, tok det selv? Eller? Neida, det gjør du ikke. Du tok ikke det selv, du bare ønsket å gjemme deg, kompis. Beklager. Neida, ikke gjemme deg der. Ikke gjemme deg der. Det får ikke lov til. Ja, kom igjen da. Jeg husker man skal bare engage. Ja da, fy flate. At jeg overlevde det der. At jeg virkelig overlevde det der. Å gode Jesus, gode Jesus. Det der kan bare drite. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Fort nå, fort nå. Det er at ingen av oss har jo mest, eller vet du? Å fy flate, sånn helt seriøst, det her er så uforholdende. Det å ha samme keybindsa, det å ha gjort det samme for nesten 2 år, og plutselig skal gå over til noe helt nytt. Nei, det er ikke keen på akkurat å møte noen nye folk akkurat nå. Jeg har ikke mett som det sikkert skjer, og da er jeg virkelig ikke. Han er sikkert en sånn godbuilder av en annen dimensjon. Han har sikkert noen sånne syke ritualer for å få helt crazy hjemme han som mett sånn. Så jeg bare kommer her, eller sånn at det blir bygget fight. Møter en spiller, stikker fra han, klarer å baile på magisk vis. Det går suksess. Det er ikke meg de søker, men det er Jesus. Halleluja. Jeg er veldig radikal, jeg bare ber, jeg bare lever for Jesus. Ah, mister så mye liv! Har ikke noen apple der uten da? Stopp der, stopp der, der stopper du. Ja, ok, stopp. Nydelig. Ok, fint. Kom igjen! Fredrik, spring. Du er en katt for svarte svingene. Bananer.
Det er sånn akkurat på egne hårene, ass. Jeg leker med døden nå, for å si det sånn. Altså, jeg har ikke noe mye spillerom, jeg leker noe grenseløst, men så har vi det talt med døden. Eller, jeg dør ikke, men... Det er ikke langt inn, ja. Skal jeg være sånn lenge, så det da. No shit, Sherlock. Så da har vi kommet oss ved videre, skal vi se. Her er det mest sannsynlig ikke folk vært. Jo, kanskje det har vært det. Ja, ah, men litt, det er gull, det er gull, det er gull. Jeg har fått tak på oss en god del fette stress nå. Og så har vi også en airdrop på andre siden. Vi har 8 spillere igjen. Jeg har ikke vært det mest aktive. Jeg har på magefølelsen at det er en som helst på å skjere over den her lukkvitten, ass. Jeg har seriøst magefølelsen på å gjøre det. Digg. Men vi har ingen tid å miste noe, for nå må vi til en av de siste zonene. En av endgamet. Og det her er faktisk veldig kritisk, for her kan det bare plutselig dukke med en spiller. En av de keys som har stått og campet bak den ene der, og bare ventet på en spiller eller to. Det har vært noen byggefolk som hadde skjedd ut som det har vært de heftigste, men det har vært noen byggefolk. Oi, der kom en, ja! Og det her er faktisk veldig kritisk, for her kan det bare plutselig dukke med en spiller. En av de keys som har stått og campet bak den ene der, og bare ventet på en spiller eller to. Det har vært noen byggefolk som hadde skjedd ut som det har vært de heftigste, men det har vært noen byggefolk. Oi, der kom en, ja! Altså, der skulle jeg egentlig vært død. Har det vært en skikkelig sånn svett og god fornøyspiller, så skulle jeg vært død på den der. Jeg beveger meg sakte, jeg orker ikke å rushe inn. Det er 3 spillere igjen nå, jeg vet ikke hvor de er med, jeg tror den ene er bak den andre bindingen. Det som er skummelt her, at hvis jeg rusher den ene og mister alle materialene, så kan jeg få siste mann på nakken med en eneste gang. Alle materialene er bort, og så tar han meg. La oss bevege oss litt rundt i høyden her, sier. Jeg bare kaper ham her. Åh, hvorfor må jeg tre av deg være akkurat der da? Den er liksom i veia. De alle engager også, vet du. Dette er ikke noe morsomt. Nå står jeg på sidelinja. Jeg bør ut en do, trygge en. Begynner nå. Fy flate. Du kødde med meg. Kan ikke være sant, altså. Det kan ikke være sant. Det er pulseret her. Siste mann her. Ok. Jeg har i hvert fall lov å veie meg mot sykkelen. Ja da! Ja da! Vi fikk sikre av Victory Royale, ass! Victory Royale, fy flate, deilig! Med nye keybinds og greier. Det er ikke verst, ass. Det er virkelig ikke verst. Nye keybinds, det er helt nytt. Det blir utrolig spennende. Så får du legge en stor tommel opp, tjene en kommentar i kommentarfeltet, og ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det vi hører oss snakke. Ha det.
rap manana, I'm a painter.